Dette kapitlet er helt sykt vanskelig. Det er ikke så vanskelig. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home, yeah, yeah. Kan du gå et annet sted? Så er det, Jakob, så er det over på det der. Hvorfor det får ikke jeg til å stemme? Vi har en viktig prøve i morgen. Dere har jo prøver hele tiden. Ellegrille dager er en gang i året. Jakob, så er det du. Se, det blir... Ja! Sånt, ja, du! Hvor skal dere nå? Lese oss mye i stedet. Nørder, ass. Så er det, du sa... Jeg må smli med meg. Nei, vent da! Er det du? Nei, for nå skjønte ikke jeg det. Ja. Pappa, nå holder det! Jakob! Jakob?